Ja, så rygg da. Ja, men Heger, jeg hørte ikke hvilket. Jeg sier rygg, for jeg kommer ikke forbi deg på smal vei, nei. Ja, det er vel bedre de rygger, ikke sant? Og jeg rygger? Ja. Nei, jeg skal ikke rygge, for at det står i den der trafikkloven, at den som har kommet lengst på en vei, og jeg har kjørt lengre på denne veien enn deg, altså. Nei, for noe sludder. Det har de alldeles ikke. Det har jeg alldeles det. Det står i grunnloven at den som har kjørt lengst, han har forkjørsrett, altså. Nei, unnskyld, men kjenner jeg denne veien svært godt, de, kanskje? Ja. Ja, men der rindrer de kanskje at de nettopp har kjørt forbi en møteplass der borte. Det er ikke mer enn et par hundre meter bak dem, jo. Du, nå er det en møteplass rett bak det, som jeg tenkte siden jeg hadde kjørt lengst på veien. Nei, hånd opp med dette. Prøv du meg kjørt lengst, da. Vær så snill og rygg, da. Vi er ikke snill i ryggen. Vi hører på matene, Tim. Skal du rygge, eller? Jeg? Nei, ikke tale om. Oi, altså, gitt, du tar den tonen. Min da, du kan da vel rygge. Du ser sånne pene mennesker alltid. At jeg skal rygge? Skal ikke rygge. Jeg kjenner rettighetene mine. Det er han som tar feil, og jeg som har rett. Ja, han som skal rygge. Ja, du er i det humør i dag, ja. Og det var... Han har jo rett, han der. Jeg så jo det skjære, det var en møteplass rett bak vår skjær. Da er det ikke noe vanskelig å rygge dit. Nei, men jeg gjør ikke. Jeg gjør ikke. Nei, for at det er en prinsippsak, skjønner du ikke? Så satt vi her, ja. Det kan bli hele dagen, det. Det kommer han på den fjompen der. Det er akkurat som å høre faderen din også. Akkurat sånn sta og trassig, akkurat som noen barnunge. Nei, men kutt nå det der masing og det barnegreiene, skjønner du ikke det? Få det inn i knollen at det er jeg som har rett og han som tar feil, ikke sant? Du tror du har kommet fra et pent og dannet hjem, vet du? Nå holder du kjeften inn. Du bare snakker sånn til moderen sin. Ja, tut vekk du, jeg flytter meg ikke her. Jens, ja. Hvorfor rygger du ikke? Det er da så fort gjort. Nei, ikke tale om, jeg rygger ikke. Jeg finner meg ikke å bli behandlet sånn. Jeg er sånn tølper, altså. Det var så barnslig da, det er jo en møteplass. Jeg liker bak oss, ja. Barnslig? Hvis jeg rygger nå, så ville det jo være en seier for hans totale mangel på trafikkultur. Tvert imot, det ville være en seier for deg personlig og for sunn fornuft. Ja, men tror du han ville ta det på den måten da? Hva spiller nå det for rollen da? Ja, det spiller en stor rolle for meg. Jaha. Skal vi sitte her hele dagen da? Ja, om så skal det være. Nei, du latterliggjør oss begge to. Ja, der har vi deg og den staheten din igjen, altså. Du skal liksom bestandig ha rett, du. Da vi var hos Siri og Nils, så sa du... Nei, nå må du holde opp, altså, oppriktig tatt. Nei, hør nå her, oppriktig tatt. Du, vær så snill, du har ikke greie på biler i det hele tatt. Nå må du innrømme det da, ikke sant? Ja, du har jo ikke sertifikat. Du har jo strøket tre ganger til førerprøven. Du har ikke flere kommentarer nå, vær så snill. Jeg vet hvordan man skal behandle den slags kverulanter. Se hva du har rått av å shoppe, ja. Nå går den pene mannen ut av bilen. Nå blir det bråk nå. Ja, oppriktig talt. Dette går litt vel langt, min gode mann. Ikke len deg på bilen, min kamerat. Jeg lente meg ikke, jeg bare holdt meg. Lente, det verste noen kan gjøre er å klå på lakken min. Og det var... Ja, skal vi ikke forsøke å ta dette litt fornuftig, min gode mann? Du, det er ikke mitt problem, det, du. Det er jo lettere for dem å rygge enn det er for meg, ikke sant? Hvordan klarte du å tenke ut alt, ja? De har jo mindre bil enn meg. Det er jo meget enklere å rygge en liten bil enn å rygge en stor, ikke sant? Du, det burde du tenkt på da du kjøpte bilen. Skal si deg en ting, ja. Det er forbudt å kjøre med så brei bil på så smal vei. Har du hørt på snakk? Jeg kjører akkurat der hvor det passer meg, jeg.
Er det for... Ja vel, ja. Ja. Akkurat, det er den typen. Der har du deg, vet du. Du der, fordi du har svær bil, så skal eier du hele veien. Alminnelige folk skal bare kjøre i grøfta. Men jeg skal si deg en ting, kamerat. Det er slutt på den tida der nå, vet du. Vi lever i et demokrati. Nei, altså, ja, jeg vet også det. Ja. Men de lider jo av mindreveieskomplekset, min gode mann. Ja, de er jo sjalu for at jeg har en Jaguar, og de bare har en, ja, Gud vet hva de har for noe. Det er samme hva det er. Den var i hvert fall stor nok til å stoppe deg, ikke sant? Problemet er unnsynlig ikke hvem som skal rygge. Problemet er snarere at jeg har en finere bil enn dem, da. Finere. Ja. Er den det? Ja, tenk den er det, ja. Det der er der, skal jeg si det. Det er ikke noe bil. Det er et statussymbol. Nei, oppriktig talt. Det er det de insinuerer. Nå må de sannsynlig... Hvem er det som har mindreverdighetskompleks her, da? Jeg sier ting. Det er du som har mindreverdighetskompleks, vet du. Du må ha svær bil, for du er så liten i deg selv. Der står jeg sterkere, vet du. Jeg kan tillate meg å ha en liten bil, jeg. For jeg har dimensjon, og jeg har det her. Oi, altså. Ja, visst, ja. Ja. Den dimensjonen de har, der kan de forsøke å bruke den, kanskje. Hva kostet den bilen der, og hva galt for den? Over 100 000 kroner? Ja, det vet jeg ikke riktig, for det er ikke meg som ordner med ditt bil. Vær så snill og rygg, da, man. Akkurat, det er ikke du som ordner med. Du ordner det litt sånn under hånden på kontoret, ikke sant? Bilen på firma, null skatte ut. Ja, men vær litt forsiktig, da. Ja, riktig. Vær litt forsiktig. Vet du hva jeg ga for den her, da? Nei, du tar den der på mila. Ja, for det er ikke meg som fyller, men nå må jeg ikke oppholde meg. Nei, det er ikke deg som... Du vet ikke om det, for det er ikke deg som gjør drittjobben. Den overlater du til andre, ikke sant? Nei, da vet du hva. Du fyller litt, du har et lite glass rødvin og sånn, ikke sant? Nå må de være litt forsiktige. Jeg skal si deg en ting. Den bilen der, den tar 1,8 liter på mila bare på vanlig bykjøring. Ja, det er meget mulig. Ja, meget mulig. Ja, det er meget mulig. Ja, for du er ikke interessert i det. Nei, jeg skal si deg, det er akkurat sånne som deg som er årsak til oljekrisen. Nei, vet du hva? Nå må de virkelig være. Altså, oppriktig talt, den oljekrisen har vi da fått avblåst for lenge siden. Den bilen der, den bilen ville ikke jeg hatt om du hadde hivet den etter meg. Nei, vel, all right, men jeg gir deg også blaffen i hva de syns om min bil. Jeg har den bilen fordi jeg liker den, og fordi en mann i min stilling trenger den. Ja. Jeg skal da ikke stå her og motivere mitt valg av bil overfor dem. Vær så snill og flytt denne skranglekassen deres, da, så jeg kan komme til dem. Og hva var det du kalte bilen? Hått smilla på deg. Jeg kalte den bilen deres en skranglekasse som jeg personlig og egenhendig skal få lov å skyve tilbake til den møteplassen der borte, om det skulle bli nødvendig hvis ikke... Pass lakken! Om du så mye som i det hele tatt prøver deg på det der, kamerat. Ja, men, vær så vennlig. Ikke titulere meg kamerat, min gode mann. Også ikke kall meg min gode mann. Jeg er ikke noen god mann her. Så smeddak, kom. Å, jaså, har du tenkt på å begynne å bli korporlig? Ja, da vil jeg advare dem. Da advarer jeg dem. Jeg er nemlig tidligere kretsmester i Bantam. Ja. Og jeg har brevkurs i judo. Så minste lille der, så smeller jeg til. Da får du deg en blåveis. En soliden kamera. Ja, det tror jeg vi skal bli to om, min gode mann. Ja, kom. Ja vel. Hva skal du gjøre nå, da? Ja, ikke noe som du behøver å bekymre deg over, venn min. Jeg skal gjøre opp med denne fysaken der borte. Har du ikke tenkt å stelle i stand offentlig, bro? Ja. Jens, vet du at enkelte ganger er det veldig vanskelig å la være å le av deg? Nei, ja, så er det det. Det var meget interessant å høre. Takk for det, venn min. Hjertelig takk. Det er morsomt å ha en kone som støtter motparten. Hjertelig takk. Ja, jeg gjør hva du vil for meg. Husk hva legen har sagt. Pass på blodtrykket ditt. Ja, pass på ditt eget blodtrykk. Gutten min, du har vel ikke tenkt å slåss? Rå muskelkraft er det eneste sånne skjønner, vet du. Det er alvorlig talt, altså. Jeg tok hvert ut den eneste gang på tummen av bilen uten at du har blitt blandet opp i noe. Hvis det ikke blir slåssing, så ruller du ned ruta og skriker og bærer. Og så sånne stygge ord som du bruker. Hvis de ordene ikke passer deg, så kan du holde deg hjemme etterpå. Ja, det er samme for meg. Men husk på hva doktoren sa da om åreknutene dine. Pass dine egne knuter. Et øyeblikk, før vi starter. Jeg vil gjerne presisere en ting, min god mann. Det er at den som nå taper, han rygger altså da frivillig, ikke sant? Hvis jeg var deg da, så ville jeg rygge ham en gang. Ja, takk.
Det tror jeg ikke de skal være så sikre på, nei. Angard! Hørte du hva han kalte meg? Jeg sa Angard! Angard! Kom igjen! Angard! Ja, det betyr kom igjen! Angard, kom så si det da! Ja, så kom igjen da! Kom igjen! Din feiging, hvis du tør! Hvis jeg tør! Din smørhovende snopp! Ja, så hold opp og retirere hele tiden da, mannen! Ja, hvem er det som irriterer her da? Jeg snakker om å irritere, jeg snakker om å retirere. Det betyr å trekke seg tilbake. Ja, så si det da! Så hold opp og gjør det da! Hva var det det skulle deg forestille høyre sving? Nei, det er en venstre huk. Høy kjærlighet da? Ja, jeg er det. Du skal vokte dem på min venstre, de. Du, vet du for mitt Yamashita-slag, du? Det er det som er for noe? Yamashita-slaget. Yamashita? Yamashita-slaget. Ja, hva er det for noe? Kjører du ikke det? Nei. Yamashita-slaget. Da må du ha... Må gjøre sånn på det. Du skal slå på murstein, altså. Sånn murstein? Hvis du slår det på et menneske, da merker du ingenting. Da blakker du ut med en gang, ikke sant? Murstein er der, ikke sant? Så ja. Øver du deg opp og slår på den sånn, så gjør du sånn. Ikke sant? Du skal treffe akkurat i vinkelen på sånn. Åh! Dette her er ikke en plass for privat krangel, dette er en offentlig vei. Eller hva tror dere feiring skulle si om man hadde sett dere sånn? Jeg tror ikke feiring hadde likt dette her, da. Men dette mennesket har jo ikke begrep om alminnelig dannet opptreden. Nå kan det være. Så. Kutt ut her. Dette her løser ikke noe problem. Og hva er årsaken til dette her? Har det vært en kollisjon her? Nei, men det kommer til å bli en ganske snart. Ja, for det kommer til... Av den grunn at denne personen nekter å rygge. Denne personen rygger ikke fordi at denne personen skal... Ja, få vedkallet til å holde kjeft, da, så er det snill. La oss nå prøve oss å løse dette her i fred og ro, ikke sant? Ja, forsøk. Har jeg skjønt det riktig? Begge to nekter å rygge, altså. Nei, det er han som nekter å rygge. Da er det logisk at en må rygge. Og det blir ikke meg. Og heller ikke meg. Ja, men hør her av dere. Dere er sikkert enige at offentlig vei åpen for alminnelig ferdsel ikke må blokkeres på grunn av uoverensstemmelser. Nei. Og det her, det er deres spill. Ja, selvsagt. Trodde dere det var hans? Ja, fordi... Ja, men han... Ja. Rygg! Ikke lage noe vanskeligheter. Hører du hva han sier? Det er plass til alle på offentlig vei. Ikke han. De vil ikke at jeg skal ringe til politiet, hva? Vær så snill og sett dem inn i bilen. Ikke sant? Der har du det om igjen. Bestandig er alminnelige folk det går utover. Skal si deg en ting. Du også har latt deg imponere av svær bil og titel og greier. Dette her har ikke noe med denne saken her å gjøre. Ja, det er bare å beklage. Det er ikke alle som har trafikkvilt. Nei, det er så... Og det er selvfølgelig hans feil. Men du vet, det er sånne typer som ikke innrømmer noen ting, vet du. Verbal bølle, hva er det der? Ja, det er litt av en bil jeg har, jeg gitt. Ja, en X-Vers. Jaguar. Ja, jeg ser det. 74. Ja, det er bra. Liker den godt. Hva er det? Si meg, er ikke medlem av Falken? Nei, jeg er medlem av Vikingsredningstjeneste. Åja, men de fleste med biler av denne standarden pleier å være medlem av begge to. Ja, men jeg trodde ikke det var så nødvendig. Ja, de må ikke misforstå meg, men herre, jeg har selvfølgelig ikke noe mot Viking. Nei, sikkert bare så mangler. Men jeg tør påstå at bredden i vårt servicetilbud er større. Jeg tenker på froskmannstjenesten. Nei, men herregud, jeg har ikke brukt for noen froskmann. Skal bare ha en liten ryggemann, da får vi ikke denne mannen. Men her, vi har noe rygge der, her omgående ser vi snitt, hva? Hallo? Ja. Hør her et litt øyeblikk. Ja, det ser ut som det blir en litt kinkig situasjon her. Hvorfor det? Det ser ut som han der er et av våre medlemmer. Falken? Ja. Ja, men mener du med å antyre det? Mener du å antyre at jeg skulle rygge? Ja, hvis de ikke har noe spesielt mot det. Jo, jeg har det. Jeg gjør det ikke. Nei. Nei. Nei, det skjønner jeg. Men hvis ikke den herren der har oppdaget at de ikke er medlem, så kanskje vi kunne fikse det slik at... Nå må de ikke gjøre dette mer komplisert enn den vender. Han er ikke medlem av Falken. Men det er jeg.
Det var en skuffelse, og så ba du meg om å... Er det det jeg har betalt deg penger for, da? La meg ordne dette her, da. Det er fordel hvis du gjør det, ja. For hvis du hadde bedt meg, et medlem, om å rygge i stedet for hans smørstøvare, så gå ikke den, så vet du hva jeg har gjort, da. Da hadde jeg bedt om å ta navnet ditt, så hadde jeg tatt navnet ditt, så hadde jeg sendt inn en rapport på deg. Nemlig! Ja, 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 det er ikke nødvendig. Jeg har alt diskutert saken med denne herren som for så vidt har sagt seg villig til å... Neida, det har jeg alldeles ikke. Nei, vel. Altså, det er det jeg mener at vi skal kunne bare komme til en... Ja. Du har ikke hilst på meg. Hva? Du har ikke hilst på meg, sånn som du hilst på han. Opp til lua. Hva? Hils opp til lua. Sånn, ja. Her da, sammen nå. Kom igjen. Rett opp. Hilser og sier, god dag, medlem, sier du. God dag, medlem. God dag. Kom igjen, en gang til. God dag, god dag. Nei, da, nei, skal du si det. Ikke god dag, medlem, da. God dag, medlem. Ja, fint, det er bra. En gang til nå. Kom igjen. God dag, god dag. Så, og sånn. Ja, og det her. Ja, for... Der har vi min mann, det var fint det kom, man. Viking. Har du vanskeligheter? Ja. Han liker ryggen. Du, jeg henvendte meg til mitt medlem hvis ikke du har noe imot. Akkurat, akkurat. Har de vært utsatt for ubehagelighet? Ja, denne bilen her, den sperrer veien, og så vil ikke personen her rygge. Ja, så det skulle være en enkel sak, det. Ja, det er ikke så enkelt. Jo da, vil de være så veldig å rygge? Akkurat, vær så snitt. Nå da, Kari, skal vi få klarert denne veien, eller? Hva tror dere feiring vil si hvis han så dere så? Ja, ja, vi har dessverre falken om det benytter seg. Ja, ja, ja. Du, kan ikke du få ditt medlem til å rygge, da? Det er ikke så enkelt, har jeg sagt. Det er så enkelt, har jeg sagt. Du skal forsvare mine interesser. Ja, og det skulle være unødvendig å forklare dem at det gjelder det samme for dem vis-a-vis meg, ikke sant? Jeg er også medlem. Sett i gang. Oppriktig talt, oppriktig talt. Det skulle ikke være nødvendig å bråke for en sånn bagatell. Ja, vent nå litt. Mitt medlem har den samme rett til å kjøre på den veien som ditt medlem. Ja, ja. Fint, si mer nå. Kom igjen. Alle har samme rett. Her, og det gjelder ikke at mitt medlem har en flottere og større bil. Han har ikke noe mer rett i veien av det. Mitt medlem nekter å flytte seg i noen annen retning enn forover. Dessuten så har mitt medlem loven på sin side, og han har tilbake lengst kjøretestansen på denne veien. Altså, kan de stå stilltiden og høre på dette sludret her da, viking? Altså, svar nå, da. Ja, det er bare en ting å gjøre, da. Ja, han rykker. Nei, nei, nei. Nei, han skal rykke. Jeg har et forslag. Vi måler avstanden fra hver bil til respektive bakenforliggende møteplass. Ja, men det kan bare... Jo, det er det. Du tar mitt medlem, og jeg tar ditt. Den som har kortest avstand rygger. Ja. Ja. I orden? I orden. Ja, vel. Ja, vel. Alle. Ok. Kanskje få en slutt på dette. For nå skal vi nemlig få se. Ja, ikke. Så vi slipper på se. De skal få se. De skal få se. Nei, ikke den fingeren opp i ansiktet. Du skal få se, du. Hold den fingeren vekk. Ja, takk. Ja, ja. Nå må ikke de blande dem opp. Nå har vi fagfolk. Nå har vi fagfolk. Ja, ikke over streken min. Ja, her. Okay. Nå skal vi få se, nemlig. Ja da, nå skal de få se. Hadde de rygget med en gang, så hadde vi sluppet dette vrøvlet her. Ikke stå sånn og len deg, min! Jeg lener ikke! Jo. Du holder dem på fremdeles. Menn er som barn er. Gutten min hadde stas med tesen av dem. Det har fra fader. Han kan ikke bare være min mann. Vet du, han sitter en masse sånne styrer og kommenterer og sånne. Hadde de visst hvordan han var i privatlivet, du, hadde kastet dem ut. Ja, ja, ja. Kom igjen, han er lagerleder, han. Han holder veldig på det med et prinsipp, altså. Det har jo tatt min mann. Vet du hva det beste jeg kan si om Jens er? Hans far hadde mange penger. Det er ikke noe å spare på det. Se. Nå. Du først. Å, hvorfor ikke du først? Vær så vennlig, da. Ålreit.
Ditt medlem var 263 meter fra møteplass. Hva sa du? 263 meter. Hva er verdensrekorden? Vet du hvor langt ditt medlem var fra nærmeste møteplass da? Nei. 261 meter. Ha, han er med samme rygge. Sorry, ta på vinden samme siden. 2 meter. Bare gå i gang. Ja, vent nå litt. Ditt medlem har en større bil. Har det noe med saken å gjøre? Vi har målt fra fronten av bilen, ikke sant? Det vi selvfølgelig skulle gjort var å målt fra bakre støtfanger. Jaguaren er 2 meter lenger, og ifølge mine beregninger så er begge bilene like nær sine respektive bakenforliggende møteplasser. Ja. Altså målt fra bakre støtfanger, skjønner du? Akkurat. Ja, da vil jeg si at i så fall så må mitt medlem rygge 2 meter lenger når han kommer til møteplassen hvis hans bil er 2 meter lenger. Ja, men det er jo hans egen feil at han har så lang bil. Hadde hans bil vært 261 meter lang, så bør han ikke ha rygget i det hele tatt, for da hadde han allerede vært. Ja, men 261 meter. En bil som er det? Det er et jernbanetog som er på en natt. Ja, for det han mener var at... Ja, men hva er han mener da? Nå har du bilen der. Det er din bil. Ja, min bil er litt der. Ja, så er det din. Så er min der. Sånn at nå kommer du sammen. Og så skal du ut bakover der. Så da kommer differansen der. Ja, den restrerer. Ja, det er det som er det. Det utgjør da... Nei, men det er ikke onkel Poti som kommer. Ta det med ro, vi har retten på vår side. Nei, men er det ikke det, Gunnar? Nei, er det ikke det, Rakvok? Nå, de kjenner hverandre, de to der. Ja, hva er det som foregår her, da? Ja, hans medlem blokkerer veien for mitt medlem. Nei. Han nekter å rygge. Neida, det er hans medlem som blokkerer for mitt. Nei. Dere kan da ikke stå her og blokkere hele veien? Nei. Hva tror dere feiring ville sagt? Saken er klar, din Rakvok. Hans medlem har kortest vei til møteplass. Det er hans plikt å rygge. Vi mener at begge er like langt fra møteplass. Og det står vi på. Ja. Får jeg lov til å presentere mitt medlem? Det var... Fleksnes. Det er herr Fleksnes. Og det er direktør Hoff. Lagleder. Garn og trikortasje. Jeg går ut til at dette er deres bil. Ja, selvsagt. Og det er deres? Ja, selv... Ja, det er min altså. Kan jeg for ordens skyld få se på sertifikatet? Ja, mitt, yes. Ja. Sertifikatet, spør jeg. Ja, ja, ja. Jeg har vist dessverre forlagt det hjemme akkurat i dag. Ja, men, det skal de alltid ha på dem. Ja, jeg er klar over det, politiet. Men altså, det vedkommer jo ikke denne sak, ikke sant? Ja, vi har fått møte frem på en politistasjon om 3 dager senest for å vise gyldig førerkort. Ja. Og da har de ikke lov å kjøre i mellomtida, ikke sant? Hvordan er det med dem, da? Hvordan er det med dem og deres sertifikat, min gode mann? Alles in ordnung. Nei, skal du se på det? Ja, takk. Førerkort, og så er det diplom for iskjøring, bedriftsgruppen, 2. plass med piler. Det interesserer ikke meg, det sier jeg. Ja, takk. Og hvordan er det med bilen ellers, da? Bare bra, takk. Står håndbrekket på? Håndbrekket er forskriftsmessig anordnet. Det var på, ja. Ja, vil jeg være så fint da. Vil du sette dem inn her, så får vi se på lysene. Nå tenner moder alle lys. Det var lighteren. Lysene! Lys. Lysene! Venstre virker ikke. Nei, antagelig har du kommet ned pæra da du skjøven bakover. For at jeg prøvde den i går til, da var den helt med sol. Vi kjenner den, vi kjenner den. Politifullmektig, få ham til å prøve blinklysene og se hvordan det gjør. Vil du lære meg jobben min? Hva? Nei da, jeg mente at det later ikke at noen ting er i orden. Takk. Kan du vise meg blinklysene deres? Og så vise... Blinklysene deres? Vise blinklysene? Ja. Det er der og der. Jeg ser det, men jeg vil gjerne se om det virker. Om det virker? Ja.
Høyre først, takk. Blinklysene. Ja. Er det høyre blinklys? Ja, da har jeg lyst til å se på venstre. Det er venstre. Ingen av de virker. Du, nå legger ikke jeg så mye vekt på det, for jeg kjører stort sett rett fram. Ja, ja, ja. Men hvis de mot formodning skulle svinge, da? Da gjør jeg sånn. Og den veien, da? Da gjør jeg sånn. Takk, takk. Er dette et av dine medlemmer? Ja, men jeg er ikke noe ansvarlig for feil på bilen hans. Jeg foreslår at du tar fra verktøykassa og setter i gang. Bilen er ikke kjørbar stand. Men du må nok rygge til nærmeste møteplass, for vi kan ikke stå her. Takk. Takvansker. Hva? Takvansker. Ja, takk, det er batteriet som har flata ut. Takk. Ja, da er det bare en ting å gjøre, da. Den må skyves. Skyves, ja. Skyves rett på skraphaugen. Ja, det er like godt å få det med. Ja, ja. Hold kjeft. Så lærer vi ikke en annen gang, da. Better luck next time. Du kommer her. Du kommer her. Kom ut! Jeg kan se hvordan vi vant. Ja, den regner seg og holder på prinsippene. Bare prinsipp fast, ja. Og kan jeg si hvor langt det er til Rustad går? Det er ikke mer enn cirka 3 kilometer dit. Nei vel, takk skal du ha. Men jeg ville ikke ha kjørt i den retningen der hvis jeg var dem. Hvorfor ikke det? Rustad går er den veien der. Hva? Ja, men de må nok rygge. Hold kjeft! Det kommer en sånn. Det er en sånn. Det er en sånn. Det er en sånn.